Kjære Hilde, gratulerer så mye med den store dagen. Det veldig leit at jeg ikke kunne komme. Jeg hadde gledet meg til det. Men jeg har laget en liten spesialhilsen til deg på film, kan vi si. Og det nå 8 år siden som vi ble kjent. Du kom bort til meg på Fylkesmuseet i Tønsberg, og jeg lagde da den første produksjonen for dere i april 2014. Etter det så har jeg alltid gledet meg til å komme til dere. Jeg synes at dere en fantastisk gjeng. Tollerodden et fantastisk sted, og Hilde, du inspirerende og så utrolig dyktig og hyggelig og raus. Så jeg gleder meg hver gang til å ha med dere å gjøre. Jeg håper dere ser på meg som en Tollerodden-venn. Jeg har da satt sammen en liten gave til deg, Hilde, som sagt. Det altså gjort i beste mening. Her kommer den. Jeg vet, jeg har jo vært gjennom mitt liv på masse TV-opptak og styre, vet du. Hvis du tar det litt ut sånn, så kan det bli litt stort. Nå ble det litt stort, så må jeg ta bitte litt inn igjen. Sånn, ja. Sånn, ja. Ok, smil en gang der. Titten tei. Titten tei, André von Rey. Men det her vil komme fram, for jeg sånn som svetter på nesa. Men jeg har jo satt deg klype i håret igjen nå, så jeg vet ikke om det ble sånn. Ja, men det synes du var fint, ja. Det er klart, det er når vi en bit av meg er en politisk rev. Og så har og på en måte gi folk en det er ja. Så det er første store, det her da. Det er første store løftet. Takk for oss. Takk for oss her ute. Deilig, vet du, på sjøen, vet du. Ja. Og vi har Svenør midt imot. Det blir både her og der. Det er vi glad. Ja, du tenker da, for... Du har mange ting du... Ja, når jeg tenker på... En gang til. Altså, nå glemte jeg det. Rakkeren var å være... Nå kom jeg plutselig til å tenke på alt det her. Det må bare bort. En gang til den siste spørsmålet. En bit av meg er en politisk rev. Det var nok et skikkelig lappskaus i hele huset. Men nei, det er jeg tror det er viktig, veldig viktig. Nå skal jeg vise deg hvor den ene siden var og det fader, den blir jo så møkketate. Men det er en veldig... Hva er det du tenker på nå? Nei, jeg må ta et stillbilde. Sånn. Her er ingen oppgave for liten og ikke for stor, det har jeg jo sagt før. Herregud, det her er det mest sporty folk jeg har sett på lenge, altså! Hvis du tar tak i at det gjenstår fremdeles masse felles utfordringer, da. Og det hyggelige når den ser på og minnes og husker at... Ble det for kaldt for deg også? Ja, det er spurt. Jeg sier at han har så flott hake Kolnatje vært på 100 år. Det var forrige gang han ble pynta. Ja, det var jo... jeg husker jo søren ikke lenger hvilket årstall det var. Nei. En gang til. Det var nok et skikkelig lappskaus i hele huset. Helt til man da begynte å se hvor er gullerota, hvor er poteta, hvor er kjøtten, altså, for å prøve å lage en metafor. Nå er jeg drittlei akkurat nå må jeg ha litt pause, Erik. Ja, ok. Ja! Det har tatt meg mange timer å lage det dere så nå. Det rett og slett fordi at Hilde jo så flink at hun gjør nesten ikke noe feil. Så det har ikke vært så lett, men jeg synes dette ble bra.
Jeg tenkte at vi skulle avslutte litt stemningsfullt, så kan dere være litt stolt over alt dere får til. Dere er en fantastisk gjeng og et fantastisk sted. Håper at du får en flott feiring videre i kveld, Hilde.